Mikael! Nå skal jeg begynne sånn her. Mikael! Jesus Christ! Oh my god! Hele driten der. Jeg sverger på ballen min, jeg går opp igjen. Driten. Jeg går opp igjen! Og lukker døra. Og la oss om jeg ikke gikk ned der. Mikael! Jeg har sagt. Jeg vet hvor det er. Her da, se på meg. Ok, boys. Okay. Anders, da, ikke gå til venstre, så. Se, jeg går til venstre. Jeg skjønner. Oh my god, jeg skvast. Ja. Jeg lar dem ta av dem. Nei, rett og slett, bare... Oh my god, det var inne i klasserommet også. Det var inne i klasserommet. Oh! Oh, I'm done. Jeg tror... Leter enes allerede? Ja. Jeez! Ikke der. Oi! Til venstre. No jumpscare, vil du ikke ha. Oh my god, jeg sverger! Jeg gleder meg til å redigere denne videoen nå. Til venstre. Der. På badet. Ja. Jeg må slutte å si hvor jeg er. Til venstre. Ja, der inn venstre igjen. Nei, ikke der, men jo. What the fuck? Der, der. Å, jævel. Jeg står på deg. Gå bakover, Enes. Går det ikke an? Nei! Let me live!